Kjære dirigenter, kjære landsmøte. Jeg ønsker i dag å ha søkelyset på bestillingstransport ute i distriktene. Min kommune har vært så heldig å få være pilot for et prosjekt som Ruter har hatt for å se på mulighetene for å hente og bringe innbyggere innenfor kommunens grenser som et mulig alternativ til dagens rutebusser. Dette prosjektet gikk over 6 måneder. Først testet de ut transporten for de over 67, men økte etter hvert på med tilbud til alle aldersgrupper. Nes kommune har arealer på 640 kvadratkilometer, og vi har passert 24 000 innbyggere, godt fordelt utover disse arealene. Rapporten som var ferdig i september 2022 viste gode resultater. Og bruken av tilbudet økte på etter hvert som tilbudet ble kjent. Det tar alltid tid å endre folks reisevaner, noe rapporten også viste. Og rapporten viste resultater over forventningene. Nabokommuner med lignende geografi har sett rapporten og har kommet tilbake med tilbakemeldinger om at de ønsker slik tilbud til sin kommune. Dette mener jeg er et bærekraftig tilbud. Bussen kommer når du trenger det, i stedet for at den kjører store og tomme busser til kriker og kroker, hvis det hele tatt går noen buss. Her har vi mulighet til å forebygge ensomhet og utenforskap, og det er bra for folkehelsa vår. Og helsefremmende tiltak kan tas mer i bruk av alle, i alle aldre og alle funksjonsnivåer. Det er lettere å komme til en legetime, dagtilbud, svømmehallen og alle andre møteplasser vi har i kommunen som vi ønsker alle skal benytte seg av. Eller bare dra på besøk til en venn. Matebusser til togstasjon på Årnes. Parkeringsplasser er også en utfordring. Vi oppfordrer til mindre bilbruk. Nes kommune vil alltid være en bilbasert kommune, men dette kan allikevel bidra til at flere kjøper månedskort og tar bussen. Det er mange som ikke har bil og førerkort, og eldre som har sluttet å kjøre bil, men kan fint klare seg uten å måtte bry familie og venner, kan bo lengre i hjemmene sine. Dermed kan, ja, og ikke føle at de må flytte fordi at de må bry andre. Og dere, et siste eksempel jeg vil nevne er flyktninger som vi kan bosette mer spredt, om også de har tilgang til gode kollektivsystemer. Boligmarkedet rundt knutepunktene fylles, og ikke alle ønsker å bo i blokkstasjonen heller. Det gir mer valgmuligheter, dere. Forebyggende tiltak... Taletiden er over. Ja. Takk. Tilleggsforslaget er sendt inn.